Ja vel, da kan vi ønske velkommen til FKH Direkte. Som du muligens har registrert, så ble Bodø Glimt for sterke på Haugesund stadion i dag og vant 4-1. Nordlendingene leder 3-0 til pause. Da virker det jo ganske håpløst etter at Sondre Sørli, Runa Espejord og Amal Pellegrino hadde skåret. Skal jeg få litt lyd vekk her, så jeg ikke blir så stresset av det. 3-0 til pause til Bodø Glimt altså. Så fikk vi nytt håp da, allerede til 2 minutter, da Mats Sande hadde et velplassert skudd fra 18 meter, reduserte til 1-3. Men etter 67 minutter var det kveld. Amal Pellegrino skåret på litt omdiskutert vis, 4-1, og 4-1 ble altså sluttresultatet. Sånn som du så kampen, Tormod, er det den litt ekstra kvaliteten som Bodø Glimt har i det meste, så avgjør ut på her i dag? Ja, det er det nok, men jeg synes også at bommet litt med kampinngangen i første omgang, og slet voldsomt med Terkelsen på siden der. Han skulle jo liksom forsvare seg i en femmer som en ytterste mann i en bekk femmer. Lå feilplassert, spesielt de første 10 minutter, synes jeg, og han og Ulrik Fredriksen fant ikke ut av det der, og det forårsaket i den første skåringen. Jeg synes de bommet litt der, og så synes jeg de skulle vært mer direkte i første omgang. For Bodø Glimt står ganske høyt, konsekvent, og når du har Bardu der og eventuelt jobber på andre ball rundt Alexander, så synes de brukte den for lite, litt mer i andre omgang. Men det er klart, Bodø Glimt er effektive, og de er vanskelig å stoppe når de får flyt, og de har den ekstra kvaliteten som ikke FK har per i dag. Vi håpte å sette seg på, ikke et under på forhånd, for det var ikke det som skulle til, men likevel, vi så liksom ganske tidlig at de har det litt ekstra i avslutninger og innleggssituasjoner, Bodø Glimt. Den kvaliteten som NHFK har per i dag. Ja, du ser jo det med den kvaliteten med en gang de skårer vel mest med en gang de kommer over midtbane. Det går ekstremt fort fremover, og ja, kvalitetene på det i offensivt i Bodø Glimt er på et helt annet nivå enn hva det er i FKH den dag i dag. Og når du da, som Tormod nevner her, med både Peter og Ulrik, så så mye ut av posisjonen som sliter voldsomt med venstre siden til Bodø Glimt. Med en gang de da er rett og slett får problemer, så blir de straffet brutalt. Ja. Vi pleier å begynne med spillerbørsen, men siden du var inne på dette med disposisjonene til trenerne og hvordan laget ble satt opp i dag, så kan vi starte med et lite terningkast der. Hva ender du opp med? Hva er det du stusser mest på? Nei, jeg tror det var lurt, sånn som de tenkte å forsvare seg, sånn som de gjorde mot Odd. Det jeg synes var kanskje litt rart, at de ikke fortsatte med Sande, som løste den rollen veldig bra sist, og som er i form. Det er klart, en sånn type rolle er veldig kompleks taktisk, og krever veldig kjappe omstillinger i både hoved og bein. Og det er klart ikke Terkelsen og Fredriksen løser overhovedet i første omgang, så det er klart det samme mye bedre sist, så jeg vet ikke hvorfor det ble gjort. Det kan jeg spørre Jostein om etterpå, egentlig, hvorfor de switchet det, men det var i hvert fall et stort problem i første omgang. Så jeg tenker at inngangen taktisk var bra, men gjennomføringen av den var dårlig, og jeg synes de skulle være mer direkte offensivt, så sånn midt på tre, en trier. Ja. Hvis vi da går litt inn på hver enkelt spiller og starter med Egil Selvik i mål, han kunne vel ikke gjøre så mye med noen av skåringene, kanskje? Nei, det synes jeg ikke. Jeg synes egentlig at han Egil leverer en OK-kamp og har en del gode redninger i dag. Samtidig så synes jeg han virker litt mer shaky enn hva jeg har sett han i det siste. Og så er det litt sånn at han slipper inn 4 mål. Så jeg har velt å si han er en 4-år. Ja. Før du tar flere summer her, så kan vi få Christos Safaris inn til oss. Selvsagt skuffende å tape 4-1 for Bodø Glimt. Var nordlendingene hakket bedre enn det du hadde forventet i dag? Nei, jeg synes man ser de er et bra lag. Men jeg synes vi klarer å stå greit egentlig. Vi ser at de er mer effektive enn oss. Men jeg synes vi skaper en del, og vi kan også score. Men vi ser at akkurat nå så er de litt bedre enn oss, så vi må bare fortsette å jobbe inn mot Rosenborg og Ålesund. To tette og tøffe kamper, så vi må bare jobbe med å bli bedre. Hvordan vil du beskrive stemningen i garderoben når dere kom inn der etter dette 4-1-tapet? Nei, altså,
kampene kommer fort, så vi kan ikke grave oss ned. Vi er positive, og vi retter blikket mot Rosenborg på torsdag. Du spiller jo aldri en dårlig kamp. Er du fornøyd med innsatsen i dag? Du kommer til en del sjanser der, og så videre. Altså, vi tar opp 4-1, så har ikke så mye, men jeg synes jeg gjør en del bra, og så er det selvfølgelig mye som kan bli bedre inn mot neste kamp og videre utover sesongen. Men det er veldig bra også at kampene kom tett, Rosenborg, allerede nå på torsdagen, når dere liksom har tapt her i dag. Ja, altså, vi taper, men vi graver oss ikke ned. Vi har hatt 3 straks her på rad nå, så jeg føler vi fortsatt har selvtillit inn mot Rosenborg, og vi er klare for å gjøre en bra kamp og ta 3 poeng der oppe. Fine holdning, Kristus, takk for det. Egil Selvik, vi snakket litt om her om du kunne gjøre noe med skåringene, og konkluderte vel med at det var ikke det enkleste det, nei? Nei, litt tøft blir det. Gjerne, altså keeperteknisk er det enkelte ting, aspekter som gjerne kunne sitte på ettertid, kunne gjort annerledes, men når det skjer så fort og de bare maler på, så, og er dødelig effektive, ikke minst, så blir det liksom. Vi snakker litt om liksom, kvalitetene til Bodø-Glimt her. Merker du at dere spilte mot det ypperste blant de norske lagene i dag? Ja, det er jo et lag som er veldig god med ball og effektive. Og det er litt sånn at de går rett i struper på oss. Men jeg føler jo at vi klarer jo å spille ball selv også. Vi er ikke helt blotta der vi står. Men jeg føler egentlig at vi klarer å få til noen av våre spill også, men de er sabla gode. Ja. Takk for det, Egil. Jostein Grenau, hva sier du etter 1-4 for Bodø-Glimt? Nei, jeg er enig med Egil. Jeg vet ikke hva han har sagt, men han er en fornuftig kar. Men er det sånt? Ja, da. Nei, vi tapper fortjent. Vi har muligheter, men vi griper ikke momentum i denne kampen her. De er kvasse. Når det stemmer rytmisk for Bodø-Glimt, så er de vanskelig å stoppe. De har gode enkeltspillere, og kollektivet deres er jo i særklasse. Så selv om de halter litt akkurat nå, så er det et megebra fotballag. De leder jo 3-0 til pause. Dere sleit på høyre side, og spesielt er det disposisjoner du angrer litt på etterkant, når du så hvordan de fremstod? Nei, tatt ut de samme om igjen. Det er mer kollektivet vårt som svikter. Vi er ikke gode nok i frispillingen vårt, først og fremst. Vi tør ikke. Vi har ikke nok tempo i frispillingen vårt. Og da blir vi straffet til slutt. Mats Berg-Sande gjorde vel en bra kamp på motsatt siden sist. Hvorfor ble han flyttet på motsatt da? Ja, vi ligger jo 3-0 under, og da må du jakte et mål, og det får vi. Vi får Mats over på posisjonen til Pete. Pete ned på bekken, og da synes jeg vi ser rimelig bra ut i perioder. Og så slakker jo de litt på gassen, Bodø-Glimt. Vi får tidlig redusering, 1-3, men nok en gang så produserer vi ok med sjanser, men klart å score det viktige 2-3 målet. Hva av dine spillere er du fornøyd med, tross tapet? Ja, jeg synes Kristus gjør en bra kamp. Jeg synes Mats gjør en bra kamp. Nå ble jo denne seiersrekken deres brutt, men selvtilliten i laget virker å være til stede, så jeg håper ikke at det stopper opp her nå. Neida, vi kan ikke det. Vi ligger nede i bånd, og der vil vi nok ligge fremover. Men vi skal bite ifra oss, og så skal vi kjempe om de poengene sine fremover. Er Rosenborg borte? Ja, ikke noe særlig verre enn Bodø-Glimt hjemme? Er det walk over det, torsdag? Skal vi bare runde av med det? Ja, det. Ja, var det flere her, må jeg tro? Det kommer kanskje flere. Der har vi Mats Berg-Sande, som spilte en god kamp i dag. Mats, jeg ser jo ut på dere at du er i form, men det er mager trøst det vel når dere taper 4-1 i dag? Ja, for all del. Jeg synes vi blir hardt straffet i dag, så det er kjipt. Men jeg synes laget gjør en bra kamp. Vi spiller bra. Tør å holde på ball. Possession andre gang er vel veldig mye å slite de, så jeg synes det er en bra kamp. Vi bortsett fra resultatet. Hvorfor vinner da Bodø-Glimt så mye som 4-1? Nei, det er ikke lett å si. Altså, de er jo skikkelig dødelige i boksen. De har jo vel et par 200-300% sjanser før de skårer 1-0 der, som vi fort kunne skåret på. Og så skårer de på egentlig det første de får, og da er det vanskelig. Ja.
Vi har ikke kommet så langt på spillerbørsen enn at man har nevnt deg, men har han noe å glede seg til når han skal se dette etterpå? Eller? Nei, jeg synes han er barnets beste i dag. I laget med Kristus, uten tvil. Han ser egentlig bare bedre ut for hver kamp som går nå, og det var som kjekt å se. For han har, nå har vi tre sesongen du er her, og har jo vært voldsomt møte ut av laget, og har vært møte innopp og lite kamper fra start, men nå synes jeg rett og slett han har begynt å knekke en kode i forhold til å passe inn her i dette laget, og nei, jeg synes han gjør en glimrende kamp i dag, og han skal skryte for det som han leverer ut på i dag. Har du et annet mindset nå, en helt annen trygghet når du er ute på der, når du vet at du er plutselig blant etablerte? Nei, jeg vet ikke. Jeg har bare visst hele tiden at hvis jeg får sjansen, så vet jeg hva jeg er god for. Da. Nå har jeg fått mye mer sjansen, og da er det mye lettere å levere. Slår dere Steinar tilbake på Lerkendal nå på torsdag? Ja, satser ut på det. Satser på det, ja. Takk for det. Kevin Martin Krygård, alltid skuffende å tape, men selve prestasjonen, hva synes du om den? Nei, altså, vi skaper jo første sjanser. Det er vel det beste vi har hatt i forhold til det med å tørre å bruke ball og skape ting ut av etablert, men så slipper vi litt inn for enkle mål, så ja, det er ikke godt nok til slutt. Men likevel, selv om dere taper, så føler du at dere har funnet måten å spille på, formasjonen og så videre? Ja, og så er jo nøkkelen at vi må begynne når det er 0-0. Altså, ja. Få tørre å få de rette spillerne på ballet tidlig nok. Når det er 3-0 og 4-1, men altså, at vi begynner når det er 0-0. For utover kampen i dag, så ser vi ganske bra uten ball, og så må vi begynne med det fra start. Bevarer dere truen på greinen når dere går inn i garderoben med 0-3 til pause? Ja, jeg tror du ser det på hvordan andre gangen går. Altså, vi har et trøkk på de utover og hele andre gangen, og så er det litt kjipt med at de får den 4-1-skåringen, for vi får jo 3-1 tidlig og har et visst momentum. Men så dette litt nedpå igjen, men så klarer vi egentlig å holde det trøkket gjennom og skape jevnt og trøtt, men vi blir vel aldri farlig nok til at det blir så skummelt. Hva tenker du om Rosenborg på Lerkendal på torsdag? Nei, det skal vel passe oss fint. Vi trivs jo på bortebane mot antall sterkere mannskap. Så ja, det deler etter 4 dagers kamp. Sånn at det ikke er 16. mai da, har du garantert B på kubongen? Ja, jeg har sett det. Vi har en bra statistikk da, men det skal nok gå fint uansett. Takk for det, Kevin. Ja, det var ikke mange du hadde gitt poeng til ennå, da. Var det bare Egil Selvik? Ja, det var vel det ene som vi kom til. Ok, så har jo Tormod blant annet ytret sin misnøye med høyre siden. Hvis vi da begynner med Ulrik Fredriksen, så bare fikk spille første omgang på høyrebekken der. Ja, Ulrik har velt i en treår. Han er i like stor... Altså, Ulrik alene skal ikke ha skulder for det. Jeg synes han og Peter har kjempeutfordringer i lag der ute. Så i forhold til Peter, som spiller, skal være en høyre wingback og er stort sett feilposisjonert hver gang. Og alle tre målene i første omgang skjer jo på venstre siden. Så både Peter og Ulrik ender opp med å få en treår etter deres prestasjoner i dag. Hvis vi da tar de ekte mistopperne i dag. Først Anders Bartelsen, som liksom skal styre det hele der bak. Hva synes du om hans innsats? Jeg synes jo egentlig at han kommer litt sånn OK ifra det. Men som egentlig gjelder litt for hele forsvarsrekken, er at det ender opp med å slippe en 4-mål. Og så er det litt sånn at hver gang Bodø/Glimt skårer mål og de kommer fremover, så har de så enormt mye rom å gå i. Og det er litt det der feilet der som må lukes vekk, og det kan være mange ting som spiller inn på akkurat det, men ja, jeg synes Bartelsen er en av de mest positive av de tre stopperne i dag, men jeg har vel til gjerne 4 år. Ja, hvis jeg sier at Anders Bartelsen skal styre showet bakfra der, så er det vel en av egentlig Søren Rese, så er forsvarssjefen, fremstod han som det i dag? Jeg synes vi ser en litt av en attitude i showen nå, de siste kampene, hvor han tidligere så han virker litt for... Ja, han bare stuper ut i ting og tenker ikke så mye, og ja, litt lite risikotenkning, for å si det så. Men nå synes jeg at han kommer mer og mer i det i dag. Jeg synes han står godt i dette tider, men det er jo det samme tilfellet som det med Bertelsen Ulrik. De slipper jo 4 mål, og det går jo ut over karakteren hans, så han nå får en 4 år. Som gammel midtstopper Tormod, Anders Bertelsen og Søren Rese, er det soleklare første valget på stopperplass nå. Er det to stoppere som klær hverandre og utfyller hverandre? Ja, jeg synes det egentlig det. Jeg synes Søren Rese er jo en litt, hvis man skal kalle det gammeldags midtstopper med duellkraft og lederegenskaper, mens han andre er bedre med ball. Og jeg synes det egentlig de utfyller hverandre bra. Kunne gjort litt bedre på
på noen situasjoner i dag, men sånn alt i alt så synes jeg de kommer ganske greit fra det i dag. Det synes jeg egentlig. Ja. Nicolas Valstad, han har etablert seg skikkelig på venstrebekken til FK Haugesund. Fikk han vist deg tilstrekkelig frem på her i dag? Ja, dette noe av det bedre jeg har sett av han. Jeg synes han voldsomt villig offensivt gjennom hele kampen. Går på å skape egentlig litt problemer for samsted på høyrebekken der, så burde vel hatt en assist når han slår inn innlegg med høyrefoten faktisk til Badou der i første omgang, men han den som kommer best ifra det i forsvarsfemmeren, og så han får en femmer. Ja. Kevin Martin Krygård, den unge kapteinen til FK Haugesund, må gi en karakter på. Fremstod han som en lederfigur sentralt her i dag? Jeg synes Kevin har funnet rolle i den trieren på midten, og etter de har lært litt om, og god med ball, rydder godt opp, og ja, jeg synes jeg liker det jeg ser av Kevin bare bedre og bedre, så han har gitt en femmer. Ja. Kjetil Knudsen, vi må snakke litt med deg også. Gratulerer med seieren først av alt. Takk for det, takk for det. Ble i kampen, kampbildet, sånn som du hadde sett for deg på forhånd? Både og. Vi var jo bra forberedt på hva Haugesund kom ut med. Jeg føler jo at vi får en fotballkamp der vi får en del rom på dem, og det handler om å utnytte de rommene. Og så synes jeg allikevel at prestasjonen vår er et steg i riktig retning offensivt, men jeg synes at Haugesund skaper alt for mye på oss. Så en defensiv prestasjon som er litt under det vi bør og skal være. Vi snakket om dette store paradokset før kampen, at hvis FK Haugesund vinner i dag, etter å ha tatt de fem første serierundene, ser de A-poeng med Bodø-Glimt. Hva er det som gjør at dere har kommet så tregt i gang? Er det Europa-turene som har tatt litt av saft ut av dere, eller hva er det for noe? Det er et ganske komplekst spill der, i forhold til et ganske nytt lag. Vi fikk tre uker preseason og gikk rett i kamp etter det. Det er energikrevende å stå i de Europakampene, og i tillegg har vi fått nye skader og mye sykdom som gjør at vi ikke har kunnet få jobbe med gruppen i mellomkampene. Og så har vi mistet litt av den identiteten som er Bodø-Glimt. Vi har ikke den kraften i oss. Vi er utydelige i det samhandlingsspillet som vi har på vårt beste, fordi at det blir for mye rokeringer i laget av ulike årsaker. Så det er mange forklaringer, men det er en spennende prosess å stå i forhold til å finne retningen, være konkret nok og klare å jobbe tydelig nok både på banen og utenfor banen i forhold til å få pil til å peke i riktig retning. Så det synes jeg kanskje det er det mest spennende med å være fotballtrener, selv om noen ganger resultatene er litt under det man kan forvente. Jeg bare lurer på det. Du har snakket litt om det å ha smale nok bekker i angrepsspillet. I dag så ligger de forholdsvis smalt, men jeg tenker når Haugesund forsvarer seg i en femmer og i en treår på midten. Det var ikke meningen at de skulle være smale i dag. Nei, for jeg tenker jo at vi jobber med det helt fra starten. Vi jobbet med det før kampen. Altså på ballsiden skal bekken være brei, for da får indre løperen lengre vei å løpe. Og det er ikke alltid at coachable-spillerne, det kan diskuteres litt. Men det var vi veldig tydelige på, både underveis i kampen, før kampen og i pausen. Så, jeg synes de ligger alt for smalt og gjør det enkelt for de tre over midten. For da får ikke wingbacken til Haugesund et valg om man skal støtte på bekk eller kant. Ja. Så hvis du kan ha vent de mer og lukket bredere med bekkene, så har du kanskje fått gjennombrudd. Hvor bredt du ligger med bekkene, altså du må ligge bredt med bekken på ballsiden, du må ligge smalt med bekken på den andre siden, for du må opprettholde en balanse i laget. Og hvis du får et vendingsspill, så kan han jobbe seg innefra ut. Ja. Det er hele tiden. Låg smalt på ballsiden i dag også? Ja, det er jo det vi gjør. For mye. Og det var litt det vi snakket om. Og da skaper vi trusler til Haugesund, så er det vanskelig. Og da er det connection til indreløper, det kan være connection med kant. Det var midtstopperen deres aggressivt på vår indreløper, så da er det rom bak. Så vi hadde i hvert fall pratet nok om det, men I første omgang, spesielt? Ja da, enig i det. Og så er jo de målene vi skårer i første omgang ganske høy klasse på. Det ene av virkemidlene er jo at vi får flyttet blokken til Haugesund. Og 2-0-målet er jo et sånt mål der vi går fra ene siden til andre siden, og så angriper vi boksen på en ganske bra måte. Så det er noe litt begge deler, men jeg skjønner at vi påpekte det samme. Så det er godt observert.
Avslutningsvis, FKH-fansen har vært meget bekymret etter 5 strake tap i starten her. Sånn som du så det ut på her i dag, har FKH-publikum grunn til å frykte nedrykk og det som verre er alltid på seg? Nei, jeg skjønner ikke det. Jeg vet ikke, nå er vi i Haugesund, har vi like mange kamper, eller det har ikke jeg kontroll på. Jeg vet hvor mange vi har, men det er, liksom, det er jo klart at det er kjipt å få en sånn start. Det gjør noe med deg, det gjør noe med omgivelsene. Det skaper en usikkerhet i gruppen. Det Haugesund har gjort nå de siste kampene, det er jo litt back to basic. Et direkte spill som de behersker veldig godt. Jeg synes Sørdalen var veldig god i dag. Lenge siden jeg har satt han på det nivået. Og det er jo kanskje det at de har gått litt mer tilbake til identiteten sin. Og det har jo betalt seg i de siste kampene. Så den kampen borte mot Odd, det er jo, de er effektive, men de skårer 4 mål og flotte mål. Og så liksom, og det er noe i DNA her i Haugesund som gjør at de har vært i trøbbel før, men de har en erfaring og en kultur som gjør at det skal noe ned også. Da. Det er bare sånn at det er sagt. Og hvem det blir, det skal ikke jeg spå. Jeg bare håper ikke det blir Bodø-Glimt. Men det er litt sånn, Haugesund har en kultur som tror jeg er viktig når du får litt motgang. Ja. Jeg bare tenker på forsvarsspillet. Bare veldig, så veldig ukonsentrert å slå opp ut i dag. Sånn. Er det noen grunn, har du noen forklaring på det? For det, så, mot et bedre lag, så tenker jeg her kunne det smelt 2-3 ganger. Ja, vi er egentlig litt heldige at vi ikke vil slippe inn flere mål. Det synger litt rundt stengene der i perioder. Nei, altså for meg er det litt sånn, jeg føler vi mangler litt kraft nå i det første pressleddet vårt. Bodø-Glimt på sitt beste, det er et mer aggressivt første press. Da er det lettere for spillerne bak å henge seg på og ha gode intakte avstander. Nå blir det litt sånn halvveis første press, så blir pressledd 2 litt passive. Og det er litt problemet for oss akkurat for øyeblikket. Vi har ikke nok forståelse, og vi har ikke nok kraft i oss til å håndtere det. Så er det litt sånn som du sier, ja, Haugesund, altså lagene, nivået i Eliteserien er noe sånn. Vi, ja, men tenker på siste avslutningsfinishen da, kanskje? Ja, altså, jeg er ikke fornøyd med hvordan vi fremstår defensivt i dag. Jeg synes det var et steg i riktig retning offensivt, og så synes jeg egentlig at jeg er litt skuffet over det vi gjør defensivt. Så igjen, synes det du påpeker strukturelle og individuelle svakheter i Bodø-Glimt-laget, det er jeg helt enig med. Uansett, dere vinner 4-1 fortjent. Dere får god tur nord i under igjen, og så får vi snakke senere. Takk for det. Skal vi se. Det var rett som vi gikk over i seminardelen der. Hvor langt har vi kommet nå? Ja, var med ferie med Kevin. Var med begynt på, det var med Kristus Aferes, så vi vel har slått fast at det var god i dag. Hva synes du? Nei, ja, jeg er helt enig. Han skaper enormt mye, og det er jo han som gjør hele forarbeidet på målet, selv om han ender opp motsatt sjåvalsa der. Men han kjører jo han hvem er god mot i pulsebuen, skal nytte, som jeg sier, et par ganger der før han får lagt inn. Jeg synes han ser egentlig bare bedre og bedre ut, og tryggere og tryggere. Og nå synes jeg han får ball i mer farlige posisjoner også. For de første kampene så kritiserte man litt for at han sto på midtbane mot ball hele tiden, og han oppe på siste tredjedel, og da ser han ut som en helt annen spiller. Så han har fått inn 6-er. Herlige, uredde spiller. Mats Sande, gir du også en 6-er da? Ser jeg, du fikk jo snakket litt om han, men det er herlig å se når spillere som sleter så lenge endelig får gjennombruddet. Ja, jeg synes det er stilig å se. Han var vel i fjor på vei til start, og jeg har jo vært i Bergensfotballen men i en del år, og man har jo visst at det har vært et enormt potensiale, og nå ser han jo ut som en helt annen spiller enn han gjorde da, men han ser enormt godt trent ut, og bra med ball, rolig, gir gode valg med ball stort sett alltid, og det er enormt kjekt å se at de, selv om de har strevet i et par år, så han har trent godt og stått på, og nå får han rett og slett betalt for det. Ja, voldsomt kjekt å se altså, akkurat så får jeg nye spiller. Jeg vet ikke om du hørte Sjau her når vi intervjuet Kjetil Knudsen, det var på grunn av at Badou kom ut til autografjegerne, han er jo en hit nå blant deg, men vi har vel sittet bedre enn i dag, kanskje? Ja, jeg synes han startet friskt og var aktiv i det fremme, men så synes jeg luftet går litt ut av han, og han virker nesten ut som han ble trøtt eller tidlig i dag. Sliter litt med touch og klarer ikke helt å bli så farlig som han sittet han tidligere. Men han har en enorm timing i løpet sin inn bak, og enorm gjennombrudshissighet igjen. Så har gitt han en 4-er, for det er ikke viljen det står på, men i dag så detter han litt i gjennomføring.
Søderlund, da har vi kommet til den siste som startet. Vi har hørt at Kjetil Knudsen var vel så imponert av Søderlund i dag. Er du like imponert det? Ja, jeg satt og prekte meg inn på i utviklingsavdelingen til FK under kampen, og vi sa det selv at de første 20 minutterne er noe av det skarpeste man sitter av han på sikkert mange år. For da var han litt overalt og tok tak i ball og gjorde gode valg, og så virket det ut som han ble litt trøtt av han nå. Begynte å gjøre mer og mer feil med ball, begynte å havne litt bitteskudd, og, men det står jo ingenting på viljen eller noe som helst. Og han er viktig for dette laget, men måten som han går faktisk framfører for å lede. Så, men jeg har velt å gi han en 4-år, for det skorter dessverre litt på kvalitetene. Ja. Da er det vel den eneste vi skal gi karakter av innbytterne, Julius Eskesen, som kom inn i andre omgang for Ulrik Fredriksen. Vel, du gir han en 5-år her, ser jeg. Jeg synes han kommer inn og... Ikke helt game changer da, men han kommer inn og det skjer litt ting når de velger å legge om seg de gjør, for de endrer jo litt på formasjonen. Så jeg synes han kommer inn og legger ned bra med meter. Intensiteten i det han gjør er voldsomt bra, og gjør han mye bra med ball offensivt. Og så kunne vi godt tenkt å sitte at han var enda mer skapende med tanke på at han spiller som en indre løper eller kant. Men han valgte igjen 5 år, for jeg synes det var et voldsomt positivt innhold han hadde. Ja. 4514 tilskuere i dag, litt over det vi har blitt vant med de siste par årene. Ble de underholdt, tror du, selv om Himalaget tapte? Hva terningkast vil du trille for kampkvaliteten her i dag? Jeg tror at folk synes det var ganske ok. Jeg hadde inntrykket der jeg sto i hvert fall på kamp i dag, og folk følte at FK var med og burde skåret, og de var ikke så mye bedre Bodø/Glimt. Det var den tonen der som var på tribunen, så jeg tror folk var ganske fornøyd, men det er jo denne kvalitetsforskjellen som kommer frem til slutt. Da, og det ser vi jo tydelig, så jeg tror folk ble sånn rimelig bra underholdt egentlig, så kampen får en 4-år. Ja. Så andre kamper. Jeg hastet til Haugesund stadion i dag fra Skeie, der Avaldsnes møtte Rosenborg. Tapte 3-1, men det var årsbeste av Avaldsnes. Emma Rolston skåret for Himmelaget, og så publikumstallet der da. Gratis inngang for alle, så du kanskje fikk med deg. 1023, klar publikumsrekord på Skeie for damelaget. Herrelaget hadde vel 1500-2000 mot FKH i cupen, men imponerende tall. Ja, kjekt å se at de klarer å lokke litt folk der bort. Damefotballen i Norge er jo virkelig på vei fremover, så at vi kan skape litt miljø for det her på Haugaland nå, det bør vi absolutt få til, og det er kjekt å se at det er så mange som tok veien der i dag. Er det Lene Tønnesen-effekten, er det Riese-effekten, er det Kanutta-effekten, hva er det for noe? Jeg ser fra Okra vil jo si at det er Kanutta-effekten, men nei, det er nok en god blanding med at litt damefotball ser på vei frem og har et Rosenborg-lag som satser skikkelig og ja, og Riese-effekten er vel umulig å komme unna, men nei, jeg tror det er en god blanding av møte, og håper at det er mange som vil ta turen og se på de fremover. Ja, så må vi se om de slipper gratis inn i fortsettelsen nå, eller hva de gjør. Stål Jørpeland Verd i dag, 6-2. Stål Jørpeland, som er nest sist på tabellen, altså vant 6-2 mot Verd. Roy Miljeteig og Kjetil Vatland Olsen skåret for rødtrøyene. Nå Tormod ligger Verd på nedrykksplass, på tre siste plasser altså. Litt bekymringsverdig det, selv om jeg tror at Verd er for god til å rykke ned. Ja, veldig overraskende. I dag så jeg så første omgang og litt andre omgang. Da blir de veldig straffet for juniorfeil i forsvarsspillet sitt. Det var veldig naivt og veldig daft og veldig soft, rett og slett. Så det er først og fremst der de ryker i dag. Men sånn, generelt så har de jo hatt en skuffende sesong til nå. Med en kanskje bedre stallen jeg har hatt på veldig lenge. Men kanskje det er litt for jevnt, og det virker ikke så det er helt klare førstevalg der. Og så har de forsvarsspillere, spesielt midtstoppere, ute nå. Da. Det er nok en viktig faktor, for det er unge folk som har kommet inn, og det ser vi godt igjen. Mm. I 3. divisjon spilte blant annet Jerv 1919 i dag. De møtte Stord på Jervbanen. Jerv vant 5-2. Sebastian Lee Haaland skårer hat-trick på 4 minutter, tenkte du. Sivert Helgesen og Eirik Wieland Andersen skårer de to siste. Du vet hvem Eirik Wieland Andersen har som pappe?
Ja, det Arild Andersen som jeg spilte med. Ja. Han har noe å leve opp til. For Stord, Tor André Skimmeland Åsheim og Leander Reikstad skåret der. Men Stord har skuffet i år da. De har jeg forventet mye mer av, altså. Skal jeg da si at jeg ikke forventer mer av det? Hva sier du, mener du? Nei, det er jo voldsomt tøffe puljer, som vi har snakket om tidligere. Men jeg hadde forventet mer av de i dag da. For nå så jeg Skimmeland Åsheim inn fra start av. Nå vet jeg at Agdestein nå i full trening der borte, så ting skal jo bare, de skal jo ha en del kvalitet i laget sitt nå fremover, men det har vel vært litt gjentagende så at de har slet ifra første kamp av i år, så nei, det blir spennende å se hvordan det går veien videre for deg i går. Ja, Bremnes er fortsatt det beste lokale tredjedivisjonslaget. I dag vant de 4-2 hjemme mot Fana. Gjermund Brendesæter stod ikke på dommerkortet i dag, som han gjorde sist. Da stod han oppført som innbytter, og jeg har ikke fått opplysninger om han og Magnar Råland stod på sidelinjen i dag. Det har ikke dere hørt noe om, eller? Nei, det vet jeg ingenting om, men det er jo sånn klassisk småklubb-problem dette her som oppstår på Bremnes. Det er noen i klubben vil ha A-laget opp og frem, og kanskje spytte noen penger inn i det, og så går du ute på bredden og resten av idrettslaget, så dette er jo ikke noe nytt. Det har jo skjedd veldig mange plasser, så det blir spennende å se hva som skjer der ute. Men med sine brasilianere og østeuropæere, og jeg vet ikke hva det er alt, kommer de til å ende som det beste tredjedivisjonslaget også, det beste lokale tredjedivisjonslaget? Jeg tror ikke det da. Jeg tror de skal få det tøft etter hvert, men ja. Nå er vel ikke den sagaen der helt ferdige om hva som skjer og det ene eller det andre, så det er jo så mye forskjellig informasjon som kommer om både det ene og det andre, så nei, det er vanskelig å uttale seg om Bremnes i det hele tatt, for det, du hører noe nytt, og spesielt nesten hver dag nå. Så. Ja. Du spiller jo på Åkra da, Kristoffer. Dere hadde en meget sur opplevelse på, var det fredag det? Ja. Fredag. Borte mot Sandnes Ulf 2 leder dere 3-1 til det var ett minutt igjen av kampen. Så skårer de da altså, reduserte til 3-2. Du har en kjempesjanse fra midtbanen der til å drepe kampen, men den går på nettaket. Og så skårer de da 3-3-målet 5 minutter på overtid. Jeg tror ofte de har kjempemuligheter på midtbanen, Knut. Ja. Nei, det synes jeg det var bare å trille han i mål, men det... Nei, det var ikke så bra. Men uansett, den himturen der, den har vært sure når de skårer 5 minutter på overtid. Ja, det er jo ingen som helst tvil om det, og når vi føler at vi leverer en kjempekamp og burde, så har vi absolutt suttet igjen med 3 poeng, så er det jo ekstra surt, og det er jo ikke første gang heller nå, at nå føler vi burde jo, vi satt jo igjen etter Jarv-kampen og følte vi kunne hatt mer, og vi satt igjen etter Bremnes-kampen og etter Sola-kampen, og kommer og endte opp med ja, nesten ingenting, og fryktelig surt, for det er jo poeng vi spiller for, men prestasjonene og ting er voldsomt på frem da. Vi ser egentlig bare bedre ut for hver kamp som går, og det synes jeg er gyselig kjekt å se. Ja, så du føler deg trygg på at dette går veien og berger plassen? Ja, jeg er enda tryggere, eller jeg er like trygg nå som jeg var med første seriekamp, så dette her dette er ikke noe spesielt redd for. Nei. Tormod, jeg går ut fra at du sitter trygt som Skjold-trener også. Lura Skjold 0-13. Ja. Rekte nok har Lura tapt mye denne sesongen her, men det er spesielt likevel å vinne 13-0 i helga. Ja, dette er et lag som kommer til å trekke seg, så det var kanskje en masse jobb for oss for lite, men det var uansett en fin prestasjon, og det er vanskelig å score 13 mål, uansett hvem du stiller opp nesten. Så det var bra, en fin opplevelse, og så er det litt trist å se at det kan gå sånt med et lag. Så får vi håpe at de fullfører, men det ser vel ikke sånn ut. Manchester City, de trakk dessverre ikke laget i løpet av sesongen i år, og dermed vant de Premier League, men det ble spennende. 10 minutter før slutt, sånn cirka, så var det jo Liverpool som så lå an til å vinne, men så skåret City 3 på rappen der omtrent. Ja, var det det beste laget da, så vant Premier League til slutt? Ja, på en måte. Eller, de er jo ekstremt gode begge lag, og nå ser du Liverpool så allerede har stukket med to litt heldige seirer i kuppene mot Chelsea, men også står i en Champions League-finale, så det Liverpool har prestert denne sesongen er noe helt enormt, og det å ikke vinne ligaen på over 90 poeng og, ja, og være så god som de er, det bare viser hvor god Manchester City har vært i Premier League i år. Ja.
Så hørte vi at spiker Tore Rysanger gikk helt i fistel her, da Leeds skåret 4 minutter på overtid. De var ikke avhengig av den skåringen riktig nok, men de vant 2-1 borte mot Brentford, og berget plassen på håret der. Ja, jeg stod akkurat i kioskkø da, når Tore holdt på, så han jo entusiastisk. Men det jo kjekt å ha Leeds der oppe, de hører jo liksom hjemme i Premier. Ja, det er jo kjekkere enn Burnley. Ja, ja, litt kjekkere enn Burnley. Det er litt større fanskar i Norge for Leeds enn for Burnley. Avslutningsvis da, FK Haugesund møter Rosenborg neste altså, Kristi Himmelfartsdag på Lerkendal. Neste Hima-kamp er Hima mot Ålesund, søndag om en uke. Kjapt på dere to da, hvor mange FKH-poeng blir det totalt sett? Når vi tenker Lerkendal først, så Hima mot Ålesund. Det blir 3 mot Ålesund, tenker jeg. Det tror jeg også. Ja, kanskje ikke så dumt tippa det, men vi får nå se hva som skjer på Lerkendal først. Nå jubler de her, dessverre ikke for oss, men vi gir oss i alle fall. Tusen takk for at du fulgte oss.